Har dette noen gang skjedd med deg? Du kommer hjem fra jobben. Jeg finner barna mine. Å, så kuselig. Hvor mange barn har du? 2. Å, hva heter du? Lars og Sofie. Å, så kuselig. Jeg har 2 og en liten tid her. Å, er det egentlig litt? Jeg vet ikke hva det kommer på. Ja, jeg gleder meg skikkelig til å få den ut. Skjønner jeg. Ja, ok. Hva er det? Hva er det? Oi, se på køret, eller? Jeg tror det er heldigvis fjerne svære skjorta. Det er alt for stort. Ja. Men det har hørt kanskje montasje i seg. Jo. Det er litt barnslig. Ja. Det er jo en jobb her, ikke barnehage. Altså, jeg tror det lever. Æsj, den passer ikke fast. Nei. Så gjør det bare litt drivende. Herregud, det kommer til bare i meg, hvor kommer til å stå svekken med en gang. Ja, det kan det. Han som liker bare sånn penisen. Ja, det er ikke sånne stillene som er leppestift. Eller dette? Jeg ser at han er dritkjekk. Å, jo, veldig kjekk. Å, for må vi ha jævla bigging back. Ja. Æsj. Ja, jeg vet ginger. Men du, hvor har du kjøpt de guttene? Jeg kjøpte de på Britter. Å, jeg elsker gutter. Du må dra en dag dit. Ja. Oi. Er det mulig? Er det gutt først? Det er noe stygt nå, ser jeg. Det var de... Ja, det var morsomt. Ja. Som... Skal vi dra litt i det? Skal vi dra litt i det? Gjør det vondt, eller? Oi. Den der. Så knust. Jeg kan ikke se dritt. Herregud. Det vil gå uten. Det er så mye bedre. Æsj. Skjønner jeg ikke. Skjønner ingenting. Og så har hun matteboka. Fy faen. Hva kan du matte? Du er sånn verden da. Kilometerdekker. Hva er kilometer? Jeg vet ikke. Kilometer, liksom. Hva skal man se, liksom? Det har blitt å være med. Se på de jævla grisene. Æsj. Er det mulig? Ja. Vet du med deg? Jeg blir ikke varm. Ja, æsj. Jeg må kaste opp og grine. Du må virkelig dra på shopping. Ja, det er det. Og kan vi dra nå? Ja, vi drar nå. Ja.